Nå skal vi begynne på et nytt kapittel. Vi skal begynne på kapittel 4, som handler om forhold og prosentregning. Og vi skal begynne med å se litt på prosentregning. Dette er noe som dere har jobbet med før også, men det kan hende at noen av metodene jeg bruker er litt annerledes enn det dere er vant med. Grunnen til at vi regner prosent kanskje litt annerledes enn det dere er vant med, er at det blir litt enklere etter hvert som vi skal jobbe med litt mer kompliserte regnestykker. Først skal vi se på det her med prosentfaktor. Ordet prosent, det kommer fra latin og betyr hundredel. Og her ser vi at 20%, det er det samme som 20 hundredeler. Og hvis vi tar 20 og deler på 100, så får vi 0,20. Så alle de tre tallene som står her, 20%, 20 hundredeler og 0,20, alle de tre tallene der betyr det samme, nemlig 20%. Og når vi skal regne med prosent, så regner vi alltid prosent som hundredeler av noe, og vi skal se på et eksempel. Linda har sommerjobb og tjener så mye at arbeidsgiveren må trekke 15% av lønna i skatt. Og hvor mye må Linda betale i skatt når hun tjener 3000 kroner? Det kan vi løse ved å bruke det som vi så her aller først. 15%, det er jo det samme som 15 hundredeler. Da kan vi skrive sånn. 15% er det samme som 15 hundredeler. Og når vi skal finne 15 hundredeler av 3000, så kan vi gjøre det, så skriver vi det sånn. Vi skal ha 15 hundredeler av 3000, gjennom at vi skulle ha 15% av 3000. Og da kan vi gjøre det på den måten her. Vi tar 15 hundredeler og ganger med 3000, sånn som vi allerede har jobbet litt med når vi har jobbet med brøkregning. 15 hundredeler ganger 3000. Men så har vi sett at 15 hundredeler, det kan vi jo skrive som 0,15. 15 deler på 100, da får vi 0,15. Så 0,15 ganger 3000 vil gi det samme. Da ser vi at svaret blir 450 kroner. Så Linda må altså betale 450 kroner i skatt av de 3000 kronene hun har tjent. Det tallet som vi hadde her, det tallet 0,15, det tallet kaller vi prosentfaktoren til 15%. Og prosentfaktoren, den finner vi alltid ved å ta prosenten og dele på 100, sånn som vi har gjort her på to tilfeller nå. 20 delt på 100, da får vi prosentfaktoren 0,20. Og 15 delt på 100, da får vi prosentfaktoren 0,15. Og det er det her tallet prosentfaktoren som vi bruker når vi regner med prosent. Og det finner vi da ved å ta prosenten og dele på 100. Hvis vi har et tilfelle der vi kjenner prosentfaktoren fra før, hvis prosentfaktoren er oppgitt i en oppgave for eksempel, så kan vi regne oss tilbake til den opprinnelige prosenten ved å gange prosentfaktoren med 100. Da kommer vi tilbake til det opprinnelige tallet. Så hvis vi har en oppgave der det står 0,15 og finn hvilken prosent det er, så tar vi 0,15 ganger 100, og da vil vi få 15 som svar. Da skal vi se litt på noen eksempler med prosentregning, og hvordan vi kan bruke denne prosentfaktoren i ulike tilfeller. Så når vi regner med prosent, da bruker vi alltid prosentfaktoren, og vi skal se på tre tilfeller.
Den første eksempelet jeg har, det har vi her. Per har en deltidsjobb og tjener 50 000 kroner. Per er noe vittlig enn han da. Han må betale 15% i skatt. Og hvor mye skatt må Per betale? Dette ligner veldig mye på den oppgaven vi hadde i stad. Det vi må gjøre da er at vi må finne prosentfaktoren aller først. Og det finner vi ved å ta prosenten 15 dele på 100. Det er jo 0,15. Og hvor mye skatt må Per betale? Jo, da tar vi den prosentfaktoren vi fant. Og så ganger vi det med lønna til Per. Tenk at jeg får nok nuller her. Og da finner vi at Per, han må betale 7500 kroner i skatt. Etter hvert som dere blir vant med å finne prosentfaktor, så trenger dere ikke å skrive opp den delen her, 15 delt på 100 eller 0,15. Dere kan gå rett på her og skrive 0,15 ganger 50 000. Men til å begynne med, før dere blir vant med det, så kan det kanskje være greit å ta den lille mellomregningen her først. Det vi har gjort her nå, det kan vi sammenfatte i en formel. Hvis vi skal finne prosentdelen av tallet, det var det som var spørsmålet om her. Han skulle betale 15% i skatt. Og hvor mange kroner tilsvarer det? Vi skulle finne prosentdelen i kroner av 15%. For å finne prosentdelen av et tall, så tar vi da prosentfaktoren 0,15 som vi gjorde her, og ganger med hele tallet 50 000. Det var det første eksempelet. Da har vi to eksempler igjen. Vi har Kari som setter penger i banken og får 3% rente per år. Og et år fikk Kari da 150 kroner i rente. Hvor mye penger hadde Kari satt inn? Det kan vi gjøre på en annen måte. Nå er vi interessert i å finne det hele tallet som vi nevnte her i stad. Og hvis vi ser litt på den formelen som står her nå, det var litt mye merking her. Hvis vi ser på den formelen her, prosentdelen av tallet er lik prosentfaktor ganger det hele tallet, så kan vi si at hvis jeg skal ha det hele tallet her nå, og hvis vi tenker at dette er en ligning, så må vi ta prosentfaktoren og dele på begge sider for å få hele tallet alene. Den formelen vi skal bruke nå, den ser ut som det her. Vi skal finne det opprinnelige hele tallet som hun satte inn i banken. For å få til det så tar vi prosentdelen av tallet, som her er 150 kroner, og deler på prosentfaktoren. Så først må vi finne prosentfaktoren. Og det er 3% delt på 100. Det er 0,03. Men så da må vi ta prosentdelen i 150 kroner og dele på den prosentfaktoren vi fant nå, 0,03. Og da finner vi at det Kari hadde satt inn, det var 5000 kroner. Da har vi regnet først, så har vi brukt prosentfaktoren til å finne prosentdelen av tallet. Og her har vi brukt prosentfaktoren til å finne hele tallet. Og nå, til slutt, skal vi finne selve prosentfaktoren i det siste eksempelet vi skal se på. Så vi har han Kåre, han selger ved. Og ett år så øker prisen på et mål ved fra 1500 kroner til 1800 kroner. Og så skal vi finne ut hvor mange prosent
har prisen steget. Da kan vi bruke en formel som ser ut som det her. Prosentfaktoren er den vi skal finne nå, for vi skal jo finne prosenten. Og da må vi ta prosentdelen av tallet og dele på hele tallet. Men så spørsmålet, hva prosentdelen av tallet, og hva hele tallet? Jeg har to tall her, 1500 kroner og 1800 kroner. Prosentdelen av tallet, det må være prisøkningen i kroner. Vi skal finne prisøkningen i prosent. Da må prosentdelen av det tallet være prisøkningen i kroner. Så det kan vi finne først. Prisøkning i kroner, det må jo da bli 1800 kroner minus 1500 kroner. Da får vi at det 300 kroner i prisøkning. Men så skal vi finne prosentfaktoren. Og da står det i formelen vår at vi skal ta prosentdelen av tallet. Det de 300 kronene vi har funnet nå. Og så skal vi dele på hele tallet. Men jeg har to tall å velge mellom, så hvilket skal jeg ta? 1500 eller 1800 kroner? Da skal vi tenke at vi skal alltid bruke det opprinnelige tallet. Og her er det 1500 kroner. Så vi tar 300 kroner og deler på det opprinnelige tallet, som da 1500. Og da finner vi prosentfaktoren. Den 0,2. Det jo ikke hele svaret da, for vi ble spurt om hva prisøkningen i prosent, ikke hva prisøkningen som prosentfaktor. Men da gjør vi sånn som vi så på den forrige siden. For å gjøre om en prosentfaktor til en prosent, så ganger vi med 100. Så 0,2 gange 100%, det lik 20%. Så svaret her at prisøkningen 20%. Da har dere fått sett tre eksempler på hvordan vi regner med prosent. Og nå det viktig at dere øver på egen hånd, sånn at dere får inn disse tre ulike måtene å regne på. Sånn at dere klare for å gå videre på nye utfordringer etterpå. Lykke til!